Inne på børsen bak meg her, så er tid penger. Her omsettes verdipapirer og aksjer i høyt tempo hele døgnet. Og for å bli en vinner på børsen, må du være først ute med informasjon om de selskapene du kan kjøpe aksjer i. På 80-tallet, ifølge mytene, reiste kjente investorer fra hovedstaden ut til fabrikker inne i vestlandske fjordarmer for å vurdere med egne øyne hva de skulle bruke pengene sine på. Da hendte det av og til at ivrige fabrikksjefer kunne finne på å si litt mer enn de burde gjøre. Gjerne ting som i dag ville blitt klassifisert som innsideinformasjon. Når fabriksbesøket var over, og meglerne satt på bussen på vei hjem til hovedstaden, så var det bare én ting som sto i hodet på dem, og det var å få omsatt den informasjonen de hadde fått til kroner og øre så fort som overhodet mulig. Det var langt ute i distriktet, og dette var selvfølgelig før mobiltelefon og internett, og det var alt for lenge å vente helt til man kom tilbake til Oslo. Ja, vi tenkte vi skulle kjøpe vannseng denne helgen. Kampen om tiden var i gang, og det eneste som gjaldt nå, det var å komme først. Nettopp evnen til å hente inn informasjon, analysere den og utnytte den raskere enn alle andre markeder gjorde meglerne til konger på børsen. Men nå har meglernes rolle endret seg, for det er noen andre nå som har tatt over mye av handelen. Det er jo veldig stor grad datamaskiner som har tatt over den handelen i dag. Og det henger jo selvfølgelig sammen med at det er jo et enormt mye større antall transaksjoner som går i dag enn det har gått tidligere. Ja, hva snakker vi om her? Av tempo og antall transaksjoner? I fjor så gikk det vel noe sånn som 18 millioner transaksjoner på Oslo Børs. Ja, et par og 70 000 handler hver eneste dag. Hvis du bryter ned, så er det cirka tre handler, i underkant av tre handler i sekundet. Ja. Før så snakket man jo, altså, et sekund er et hav av tid i dette miljøet her. Her snakker vi millisekunder og helt ned i mikrosekunder. Og dette er litt sånn målfotoprosjekt, dette her. Altså, hvem kommer først inn porten? Ja, det kan du godt si. Ja. For å få tilgang på den raskeste og beste teknologien, har Oslo Børs flyttet alle serverne sine til London. Men også der er det trangt om plassen. Vi har kommet til det nivået nå at folk krever å få sin maskin plassert sammen med børsenes maskinpark. Så det er viktig å ha den som står ved siden av børsens? Ja. Og da er det på det nivået at man har målt til avstanden at den er nøyaktig lik for ulike markedsaktører, sånn at det ikke skal være, hva skal jeg si, urettferdig. Ja, for det du står overfor nå er at du kan risikere å miste en handel på et millisekund? Ja, det kan du. Absolutt. Og hvis du lurer på hvor fort det går? Her er tiden det tar å gjøre et kjøp ved Oslo Børs når serveren står i London og du sitter i Oslo. Det gikk jo ganske fort, ikke sant? Særlig med tanke på at signalet faktisk nå gikk via Stockholm, ned til Frankfurt, nordvestover til Nederland, under kanalen og til London. Men nå skal du få høre hvor fort det faktisk kan gå an å gjøre en transaksjon ved Oslo Børs. Der hører du, det er millioner å hente på mikrosekunder.